I vår digitale tid så er læreboka fortsatt viktig, og vi har prøvd å skrive en lærebok som henvender seg til elevene i et språk de forstår. Jeg synes den var skikkelig sånn lett å forstå, veldig sånn oversiktlig. Få frem poengene. Bra forklart og bilder og tegninger. Det er mye bra stoff i den. Det er veldig fine bilder i den. Bilder gjør at det er mye lettere å huske. Og jeg synes geografiboka er en av de beste lærebøkene vi har. Jeg har en gjennomarbeidet tekst og en høy illustrasjonsgrad som henvender seg til alle typer elever, både sterke og mer lesesvake elever. Vi er fire hovedfagsgeografer. Utenom meg så er det Helene Eide, Arne Helge Øverjordet og Oddvar Johansen. Og vi har mer enn 100 års samlet erfaring som geografilærer. Eneste jeg ville kanskje hatt i geografiboka var sammendrag. Vi har nå imøtekommet det ønsket, både fra egne elever og andre elever, at vi nå lager et sammendrag som vi legger ut på nettstedet. Det er bygget opp etter kapitledelen i boka, og inneholder mange varierte læringsressurser. Så vi har jo dataen oppe hele tiden, så det er veldig greit å bare klikke inn. For å illustrere den globaliserte økonomien, så har vi et eksempel med torsk på verdensomseiling. Det er en torsk som ble fanget utenfor Finnmarkskysten, og som ble sendt helt til Kina for å fileteres, og tilbake igjen til Europa. Og den endte da i en frysedisk i en dagligvarehandel i Båtsfjord i Finnmark, noen få mil fra der den ble fanget. Men det er også veldig greit med repetisjonsoppgavene. Da er det veldig greit å gå gjennom det stoffet man nettopp har lest, og få man liksom inn ordentlig. Lykke til med Cappelens geografi.